Bakke og Bjørn Lundestad som ønsket oss velkommen til et nytt program her fra TV Øst i Fredrikstad. Sang og musikk, Wenche, det betyr mye i livet deres. Ja, det er en glede det, og særlig etter at vi har blitt en kristen, og det å kunne synge om Jesus, det er en veldig glede. Men det har ikke alltid vært sånn, Bjørn, Nei. At det har vært Jesus som har vært midtpunktet i livet ditt? Nei, det har ikke det. Hvordan begynte det? Ja, det begynte 1981, så ble vi frelst, og Wenche kom dagen før meg da. Og da fortalte Wenche, jeg trodde det skulle på et sånt et symøte, altså. Og jeg synes det at det symøtet varte, så jeg gikk liksom godt og la meg. Så hører jeg sånn midt på natta, så sitter Wenche ute i stua, og så roper hun på meg. Hva som har skjedd nå, tenker jeg. Og kan ikke du komme hit, sier Wenche til meg. Og jeg kommer tørstende ut på stua, sånn trøtt og gæren, vet du, og så sier Wenche, det har skjedd nå, sier hun. Ja, hva har skjedd, sier jeg. Jeg har blitt frelst, så. Og det var en sterk opplevelse. Hun visste kanskje ikke hvordan jeg skulle reagere, men jeg følte at det var mange kilo som datt av skuldrene mine. Jeg kjente en frihet sammen med Wenche, så det var spesielt. Og så sier Wenche til meg da, til i morgen, Bjørn, må du være med på møte, sier hun. Nei, ikke så farlig med meg, sier jeg, for jeg har det så bra. Ja, men du må bli med. Ja, jeg kan godt slenge meg med, sier jeg da. Og jeg gjorde det da. Jeg satte meg sånn litt baka for midten. Og jeg skulle sitte der. Og han begynte å preke, vet du, og så kommer hun etter møtet da. Og det var en fin preken. Men det rare var at jeg var ikke klar over at jeg reiste meg opp. Og jeg går frem til første benk. Og det var en sterk opplevelse. Og Wenche sitter ved siden av og sier til meg at du kommer til å grine, Bjørn, sier hun, vet du. Og hadde med seg svært flott klut. Og ja, det gjorde jeg også. Når jeg kjente det at når hun begynte å be for meg, så kjente jeg bare at gråten kom. Og det var godt. Men du vet, når jeg svetta, det var akkurat som å ha vært på sånn tømmerhogst, vet du. Jeg var skikkelig sleten, var jeg. Var det en byrde, følte du, som ramlet av? Ja, det var det. Ja. Så jeg kjente bare det at det var noe som lettet av, og visste ikke hva det var for noe. Og heller ikke frelsen nå, før jeg bøyde kneet og så ble bedt for. Og etterpå så kjente jeg en sånn en frihet, Øyvind. Så det er vanskelig å forklare det, men jeg fikk et skikkelig gjennombrudd. Du gikk ifra mørke til lyset, ifra Satans makt og over til Gud. Ja. Men med deg, Wenche, vokste du opp i noe kristent hjem, eller hva var det som gjorde at Gud begynte å kalle på deg? Jeg vokste opp i et kristent hjem, så jeg hele tiden visste veien. Jeg har vært på søndagsskolen og junioren, så jeg har alltid visst veien. Og det som jeg har alltid tenkt på når jeg har ikke vært helt der Gud ville ha meg da, så jeg visste at Jesus en dag skulle komme tilbake. Og det har jeg, kjære Jesus, ikke kommet i natt i hvert fall. Men jeg følte at jeg ikke var rede. Det var sånn jeg følte det. Så jeg var 25 år den dagen som jeg tok imot Jesus da. Men dere var ikke gamle kroppene når de traff hverandre, eller i hvert fall det var ikke du. Og Bjørn var vel kanskje litt eldre? Ja, jeg var 15 år jeg da. Og da sa det pang med den eneste gang. Ja, det gjorde det. Ja. De gjorde det. Og siden så har dere fått lov til å vandre sammen og være ute og synge og vitne om Jesus Kristus. Ja. Nå har vi vært gift i 40 år nå i sommer. Så det er jo stort altså. Men bakgrunnen din, Bjørn, du var vel ikke akkurat noen sånn voldsom rabagast? Nei da. Jeg var en sånn stille gutt, vel? Jeg var vel, så midt i mellom. Ja da, vi var litt sånn smågærne innimellom, men jeg synes ikke det var noe så ille. Når jeg ser tilbake, så var jeg ikke noe sånn rabagast. Du var ikke noe gangster? Nei, jeg var ikke det. Nei. Så epleslange sånn var vi på, vet du. Fikk noen etter seg, det var jo morsomt du visste det, vet du, også få noen etter seg. Ja. Da hadde vi oppnådd noe, vet du. Ja. Men allikevel så trengte du frelse. Ja, det gjorde jeg. Nå skal vi høre på en ny sang som dere synger for oss. Tenk hvilken nåde at Gud frelste meg.
ønske meg slik som jeg var. Sorgfull jeg gikk på fortapelsens vei. Nå himmelsk glede jeg har. Jesus forløste min sjel. Jesus forløste min sjel. Såret fortvilet kom jeg til ham, og han forløste min sjel. Mange fordømmer meg slik som jeg er, men hjertet min ånder av fred. Om tårer veter mitt kinn ofte her, vet jeg at Jesus er nær. Jesus forløste min sjel. Jesus forløste min sjel. Kom jeg til ham, og han forløste min sjel. Himmelen er målet for det som jeg tror. Der er min frelser og venn. Snart er jeg hjemme, farvel arme jord. Aldri du ser meg igjen. Jesus forløste min sjel. Jesus forløste min sjel. Såret fortvilet kom jeg til ham, og han forløste min sjel. Jesus forløste min sjel. Kom jeg til ham, og han forløste min sjel. Jeg legger merke til det, Wenche, at disse sangene som dere synger, de er så glade. Mm. Og så er de så forkynnende. Mm. Det er skikkelige, det som vi kaller for gode, gamledagse bedehussanger. Mm. Mm. Noen har dere produsert selv. Bjørn, du har lavet noen av disse sangene her. Ja, det er noe dikt som vi har fått tak i, og da har jeg satt noen melodier til den da. Ja. Og de dikta, de talte sånn til hjertet, og de tok tak. Og da fant vi en melodi som vi kunne sette til den dikta, og det har betydd veldig mye for oss. Ja, for det er jo litt moro, Wenche, også ha litt nytt å bringe ut til folk også. Ikke det hele tiden blir de gamle, gode sangene som går og går og går. Det er det også, er det tekster som... som har betydd veldig mye for oss da, som har vært innom vårt hjerte først, og da føler vi at det er, da kan vi med frimodighet synge dem ut, til trøst også for andre. Og nå reiser dere så å si nesten land og strand rundt og får lov til å være med å bringe dette budskapet, og ja, og sang og musikk, det har jo ingen fiender, Bjørn. Nei, det har jo ikke det, og vi kjenner det så godt, og som sagt så synger vi mye av de gamle sangene. Og særlig når jeg er sammen med eldre, så kjenner vi en tone, og det er så godt, og vi får masse tilbakemelding på at vi har tatt vare på den gamle sangskatten. Det synes jeg er godt. Og den har ingen fiender, det har den ikke. Jeg synes det bare er godt å være ute på og synge. Og tilbudet, det er ingen mangel på, Wenche? Nei da! Nei, men det er godt å være med. Jeg kjenner det er en veldig glede å få være med, altså. Ja. Ja. Og ved siden av det så er jo dere da aktive med i en, vi får vel si en liten pinsemenighet som ligger litt utenfor Fredrikstad. For dere bor jo der ute i den gamle kommunen som heter Torsnes, som er en del av det store fellesskapet, Fredrikstad. Og der får dere lov til å være med på forskjellige virkegrener. Ja da. Fortell litt om menigheten. Ja, vi er jo med på det som... er. Litt kjøkkentjeneste og litt menighetsmusikk, og vi vasker litt, og vi er med der det er behov da. Ja. For det er veldig trygt, Bjørn, å ha en menighet å tilhøre. Ja.
En venneflokk som backar upp i alla livets situationer. Mm. Mm. Ja, det är så viktigt och så värdigt. Och så jag tänker på när du har varit ut på oss i besökstjänst och så känt att hela menigheten har stått i ryggen och bett. Och så har du känt ett genombrud på grund av bön att menigheten står i ryggen igen. Mm. Det syns har varit starkt. Ja. Mm. Jag vet ju det, Wenche, att du kommer från en ja, egentligen mora din kommer från Valer. Mm. Och där är det en stor hon var där var en stor barnflock. Mm. Men där var ju Jesus väldigt central i ja. Hela flocken. Mm. Det må väl nästan si det sånt. Ja, tänk. Ja. Att det var jubel och begeistring när det var familjesällskaper. Ja då, det är stor nåde det. Ja. Wow. Fått det med från barnsben. Ja, det är helt säkert. Mm. Men din bakgrund var kanske lite annorlunda, Björn? Ja, den var lite annorlunda. Det var ju kyrkan på julafton och såna. Mm. Och säger så var väl inom när det var någon sån söndagsskola i kyrkan där, men det jag husker inte så mycket av det. Så men på söndagen så husker jag att vi måste vara inne för vi gick ut och lekte och höra på gudstjänsten. Ja väl. Ja. Så däremot när den var färdig så kunde vi gå ut och leka. Så var det. Så var det den gången. Ja. Ja, men det fortällde ju lite grann att det var gudsfrykt i familjerna. De hade respekt för Gud. Och det ser vi kanske inte så väldigt mycket i vår tid. Nej. Nå faller det liksom mer in i allt andra som är av underhållning och upplägg och söndagen är okej eller längre den dagen som vi brukar kanske till det han egentligen ska brukas till. Sånt. Sånt. Så vi lever i en märklig tid. Gör det. Vi blir liksom inte överraskade över någon världens ting. Nej. Men hur reagerade familjen då, Björn, när du kom och fortällde att nu har jag blivit en kristen? Ja, det var ju ovant det liksom, jag vet inte att den akkurat de hade följt att de följde säkert att de har mistat en bror på en måte. Så jag var inte den samma Björn längre. Så det måste säkert varit rart. Jag tänkte på när jag provade att se det från den andra från systern min sida. Så men vi alltså vänskap och är ju där, syskonkärleken är ju där för det. Men det är nog rart att inte ha en Björn i samma sätt på med lite sån lördagskvällar och kosing och sånt förskälle. Ja. Ja, det blir en förändring. Ja, det gjorde det. Får nya vänner och det blir ett nytt miljö på en måte. Ja. Men så jobbade du ju då och du kom ut till en arbetsplats och så skulle Björn fortälla arbetsgutarna att nu har jag blivit en kristen. Det ska jag säga. Du vet vad? Då ner på där så var det två bedrifter. En upp på Bökman bygge och så var det ner på Selbak så var det var två fabriker då. I löp av 10 minuter Öven så fick bägge platsarna grej på att jag blivit frälst. Nu har han Björn blivit frälst. Och det jag syns det var starkt och så uppleva det för jag kom med samma så kom det massa spörsmål. Och ja men Björn det jag ska ju sluta med det och sluta med det nu så blev det sagt vet du. Och så ja men Björn vi hade moro för du hade det moro för du var på dans och sån. Ja visst var det moro så jag. Men likväl så går det inte att sammanligna med det livet jag lever nu. Så de prövade sig på många måter och jag måtte hem vet du, med spørsmål från Bibeln och sånt. Ja, da, men jag hem och finner Bibeln så jag ska skriva på det står jag nu. De trodde att du var profet med en eneste gång. Ja. Att du kunde svara på allt. Men jag tror nog att på arbetsplatsen och bland de folk som vi omgås så är nog många som kanske också var lite missunnelige på att du nettopp hade tagit detta skrittet. Ja, det tror jag. För det sitter nog en del oroliga människor runt omkring och lurer på vad ska jag göra för att bli frälst. Ja, ja. Ja, då. Det är, jag tänker på det många gånger. Alltså, det är inte alltid det vi säger många gånger, men det är det vi är. Och människor som kom på besök för att jag husker jag var en äldre man från menigheten som kom på besök och så skulle ha glassrute till traktorn sin. Och så efter att han har gått då och så fått det han skulle ha och så kommer det bort till man vet du han må väl vara religiös väl sa det. Jag sen så det kan se det så. Ja, men det var ett väldigt starkt vittnesbörd. Ja, visst var det det.
Vi skal ha en sang til av dere. Men Wenche, du har funnet fram noe i bibelboka di som du gjerne vil at vi skal ta med oss. Ja, jeg satt hjemme. Hører dere synger. Ja, jeg satt hjemme, så kom det for meg at det er så rikt å tilhøre Jesus. Og da kom det akkurat et lite sangvers for meg bare. Om jeg eide alt, men ikke Jesus, tror du det var nok å stole på? Kunne dette hjertet tilfredsstilles med de ting som skal så snart få gå? Om jeg hadde alt, men ikke Jesus, og hva vinning var det for mitt vel? Hva er hele verden mot å eie fred med Gud og frelse for min sjel? Og så var det ett vers i salmene 4-8. Du har gitt meg glede i mitt hjerte, større enn den de andre har når de har overflod av korn og most. Og det er det jeg opplever. Denne verden kan komme med masse flott. Men ingen som kan måle seg med Guds glede og den freden. Det står Guds fred som overgår all forstand, skal bevare deres hjerter og deres tanker i Kristus Jesus. Så det er kun Jesus som kan gi oss fullkommen fred og fullkommen glede gjennom alle livets situasjoner. Jeg synes det var så fine vers bare som jeg ville dele. Takk skal du ha. Wenche og Bjørn, de har også vært igjennom tøffe perioder, og det skal vi komme tilbake til i neste program. Så bare følg med oss. Takk for at du fulgte med.